Ja, hei, og velkommen til Eilefs gourmetmat på 1, 2, 3. Eilef har vi her. Sindre, det er mitt navn. Ja, i dag skal vi lage uglefrikassé. Og til det trengs det da selvfølgelig ugle. Den har vi her. Veldig fin. Seterromørt har vi her. Og litt sopp. Det har vi her. Ja, til det vi trenger til uglefrikasséen er jo sopp. Som virker ganske gjæra. Det gir bare ekstra piff på smaken. Aha, aha. Og så har vi ugla. Ja, den er fin. Og rømme. Ja, rømme, ja. Jeg så at det var litt spesiell konsistens på den. Den skal man være sånn. Ja, det må han. Rett ifra kua, da, på siden sånn. Rett ifra kua, ja. Ja, da. Så da kommer ekstra... Ja, ekstra gourmet-smak. Ekstra gourmet-smak. Ja. Nettopp, ja. Melet, hva skal vi bruke melet til? Ja, det kan vi se til hvert, men jeg skal ikke bruke det til noe. Ja. Ja. Først så starter vi med ugla. Først tar vi så ribbeeren skikkelig. Her. Og oppi der nede, oppi gryta. Så. Der. Nå blir det skikkelig, skikkelig saklig her. Det neste vi gjør med ugla, det er da å høgge av vingepom, så man ikke er sikker på at det ikke flyr. Og til det bruker vi da en øks. Så har vi bare en godt tak i ugla, og på her med. Nå. Nå. Ligger der. Neste. Da har vi begge vingene da. Ja, det viktigste med alle fugler er å få mørt og godt kjøtt. Og til det, da har vi ugla og legger den fint ned på bakken her. Og så henter vi et redskap. Og da er det viktig å slå hardt og mørbanke litt. Ja, det her er veldig viktig å gjøre ute da. Når flamberingen er veldig oppbygd gryta. Her. Dette her har fått litt hjelp av Sindre. Det er jo... Få fart på det her, da. Det er viktig at flaska blir helt tom. Ja, nå skjer det farlige i prosessen, da. Nå er det oppfylling. Den kan være farlig, men det går den bra. Ja. Ja, det er viktig med prosessen her da. Hvorfor vi gjør det er for å bruke litt E. coli og annen dritt som er i kjøttet da. Det som skal skje nå da, så er det veldig viktig med hygiene. Så du får ta på deg rua siden du bodde her. Du røyker nok tida. Ja, det er viktig å ikke få hår i maten. Hår i maten er viktig. Da skal her cirka 11 tørre nesten til vatten oppi gryta. Her. Ja, det var masse vann. Ja, det må være så mye fra litt som vannbad. Vannbad, ja. Vannbad. Sikkert riktig ting å huske. Mjøl. Riktig. For å få litt stivelse da, i det vannbadet. Stivelse i vannbadet, ja. Sånn.
Det viktig med mye, da, skjønner jeg. Ja, ja, det som mulig, ja. Ordentlig dype. Ordentlig stil, ja. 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 Vi serve en emonade. Ja, ja. Gitt den hosoppen jeg hadde. Gitt sånn, ja. Den modne soppen? Ja. Da var den Eva, han må fræske opp litt. Så ja, da. Saftig og god, hører jeg. Ja, vi satt den fin. Ja. Det litt sånn kantert bånd nå. Det bare godt. Så dritt av den gode rømmen vi har her. Og så skal vi ha oppe i rømmen her. Ha den litt. Ha den forsiktig. Ha ja. Så skal vi røre det her sammen da, til en sånn god suppe. Og røre godt. Helt oppi. Og så eddik. Fine greier til bordbøyvaten. Litt rann sånn. Cirka. Og så litt rapsolje for å få fram den gode oljesmaken. Så røre det litt sammen. Sånn. Den tenger ut. Sette i ovnen på cirka, ja, 250 grader cirka. I cirka sånn, ja, 10-15 minutter cirka i stekeovnen. Det ligger her og godgjør seg litt. Næringsrikt og sunt. Veldig sunt. Veldig sunn mat. Jeg vil anbefale på det sterkeste. Ja, nå er vel ugla ferdig. Nå kan den ta til en sidre. Ja. Det lukter nydelig. Det lukter virkelig nydelig. Det skal gjøre å gå ned mat. Åh, det er vanskelig varm. Ja. Så vi må skynde oss litt her. Det ser jo virkelig bra ut. Veldig god ut. Da tar vi da, rett og slett går det kjøttstykket som er oppi her. Ta fuglen ut av gryta, og legger den fint på tallerkenen. Sånn. Voilà. Jeg har tenkt at litt ekstra pynt ville jo vært fint. Ja, ja, selvfølgelig. Så jeg samlet noen fjær fra vi startet. Ja, det er det. Og dusset litt over. Ja. Det er en god idé. Det smaker. Det smaker. Det smaker.